Stavangerfjord kom I rute til Oslo I dag med 640 passasjerer ombord. Det var stor gjensynsglede, og mottagelsen av Atlanterhavsdamperen var av godt gammelt merke. Med skipet fulgte representanter... Stavangerfjord kom I rute til Oslo I dag med 590 passasjerer ombord. Det var stor gjensynsglede, og mottakinga var av godt gammelt merke. Med skipet fulgte representanter for det utflyttede Norge, og mange hadde ikke besøkt gamle land. Stavangerfjord kom I rute til Oslo I dag med 610 passasjerer ombord. Det var stor gjensynsglede, og mottagelsen var av godt gammelt merke. Med skipet fulgte representanter for det utflyttede Norge, som ikke hadde besøkt gamle landet på over 50 år. Stavangerfjord årets julebåt, og passasjerene gledet seg til å feire julen I Norge. Det var mange hjertelige gjensynsscener, og det var fest og stemning over hjemkomsten. Stavangerfjord kom I rute til Oslo I dag. Jo, det noe monotont over kommentarene, men allikevel dekkende. Dette skipet har kommet og gått, taktfast fram og tilbake over Atlanterhavet. Stavangerfjords spor ikke synlige I havet, men de står dypt risset I vår skipsfartshistorie. Broen over havet den treffende karakteristikk for Atlanterhavsfarten. Det også sagt slik, snart du over havet bringer ut og hjem de lange tog. Knytt et bånd fra oss til dem. Bånd imellom hjem og hjem. Nå stunder det mot slutten for dette stolte skip. Så signalet godt for den siste båtmønstring, for den siste reis. Skipskontrolløren stiller strenge krav til skipets utstyr og bemanning. Alle mann på dekk. Ikke bare menn forresten, frisørdamer, lugarpiker, sykepleiersker. Alle skal kjenne sin plass. Båtmønstring skjer foran hver tur. Det tas ingen sjanser for sikkerheten til sjøs. I loven det gitt en lang rekke meget detaljerte forskrifter om skipsinnredning og utstyr. Iført redningsvester må mannskapet vise at de kan sin jobb. Stavangerfjords mannskap kan mer enn det. Mange triumfer og meget sølv har de erobret I livbåtkapproing gjennom årene. Skip, utstyr, mannskap, alt klart for siste tur. Nei, forresten ikke alt, vi hadde nær glemt forsyningene. Jo, det mange detaljer å passe. Men så det I alle fall klart. Besøkende forlater skipet. Dette tidligere kapteiner på skipet som har tatt et siste farvel. Ole Bull, Mattis Anskjøn og Olaf Bjørnstad. Nå må vi få lov til å stoppe dem når de går fra bordet siste gang, kaptein Bull, som senior for de som har ført Stavangerfjord. La meg først få lov til å spørre dem, hva de føler eller tenker I dag? Ja, det jo nok så lett å svare på. Det jo sørgelig at tiden skal ha nådd igjen dette støte skib, sånn at det nå Amerikalien ser seg nødt til å bli ferdig med det. Har det vært en god båt, mener de? Alldeles utmerket, som jeg har sagt tidligere I dag, så ikke alene I deres bevissthet som har tilhørt skibet, men også blant det reisende publikum, har det vært en stor ener. Både med hensyn til sjødyktighet, spesielt kanskje den, og service og komfort. Det både alvor og fest over Amerikabåtens avgang. En gledens dag for noen,
en tung avsked for andre. Bånd skal rives over. Mange reiser mot det ukjente. De skal skape seg en fremtid I en annen verdensdel. Noen føler gleden sterkest. De på vei hjem til sine kjære. Jo, skipet bygger bro over havet. Landgangen høyses bort. Stavangerfjord skal nå skrive det siste avsnitt av sin ærefulle historie. Nautiske mil har dette skipet tilbakelagt, det vil si 136 ganger rundt jorden. Og når vi inne på tall, det må jo også nevnes at dette tur nummer 669 over Atlanterhavet. Men det ikke Atlanterhavet ennå. Først en avskedsvisitt I byen som har gitt skipet navn. Skipet har vært en populær gjest I Stavanger, og har holdt en nær kontakt mellom denne landsdelen og Amerika. For Stavangerboeren var det oppriktig vemod over avskjeden. Skipet har så å si vært en del av bybildet. Amerikalinjens direktør, Hans Christian Henriksen, sa det slik. I alle disse 45 årene har Stavangerfjord vært smykket av Stavangers byvåpen. Vi har nå fjernet det fra sin plass, og jeg har den glede å overrekke det til byens ordfører, I det går ut fra at hvis det en dag skulle komme en ny Stavangerfjord, ikke byen snauere enn at den skjenker byvåpnet tilbake til oss til plassering der ombord. Stavangerfjord satt ikke synderlig pris på å bli ribbet, og avskeden med Norge skjedde under protester. En liten kollisjon på Stavanger havn. Og når jeg først skal ribbes, så har jeg heller ikke bruk for all stasen. Og så gikk signalflaggene på sjøen like godt. Og dermed forsvinner Stavangerfjord I kveldsmørket og stormen. Et lite ensomt samfunn på havet. Et flytende luksushotell. Gammelt riktig nok, men med atmosfære. Og alt gjort for passasjerenes trivsel. Og passasjerene, de rett og slett trives. Aftenunderholdning et begrep ombord. Passasjerer og mannskap går sammen om underholdningen. Stavangerfjord, du kjære, med liv og fest ombord. Bestandig vil du være. Tiden ombord Vill minner som svinner Fortelle oss Om kjære Stavangerfjord Där skrives så masse Om allt Och det väl och bra Men la oss forene Oss I en sang Om gamle Stavangerfjord Stavangerfjord Med liv og fest ombord Bestandig vil du være Den beste båt på jord Han
restaurangdiskene er det litt for enhver smak, og til meget sympatiske priser. En har i grunnen ikke følelsen av å være ombord i et skip. Sorgløse passasjerer hygger seg igjennom natten. De tenker lite på alle dem som fører skipet sikkert gjennom stormen. Vaktsomme øyne på brua, menn i maskinen som øyeblikkelig reagerer på signal. Losen har gjort sin jobb. Vi er i åpent hav. Vi skal ikke nevne tall. Men brødskjæren ligger ikke på latsiden, og med moderne utstyr er kapasiteten ganske stor. En blir unektelig imponert når en begynner å kikke litt bak kulissene på en amerikabåt. Det er her alt sammen liksom. Ferske rundstykker, brød, småkaker. Et moderne bak kulissene på en amerikabåt. Det er her alt sammen liksom. Ferske rundstykker, brød, småkaker. Et moderne bakeri med to fullærte bakere. Det minner om en småby, bakeren på det ene hjørnet, slakteren vis-à-vis. Ja, selvfølgelig. Nylaget leverpostei, pålegg, fugl. På dagens meny står roast stuffed loin of pork, og det er det selvfølgelig slakterens jobb å skaffe råstoffet til. For ikke å snakke om alle de nautiske mil med pølser Stavangerfjord har lagt bak seg gjennom årene. Ikke noe kringleskilt, men her er konditoriet. Cato Danielsen, konditor også på Stavangerfjords jomfrutur, er en mester i sitt fag. Hvordan hadde det seg, konditor Danielsen, at de ble konditor til sjøss og ikke hjemme i Bergen? Det kom seg av den første verdenskrig som gjorde det at vi ble arbeidsledige, og at det da akkurat åpnet seg en mulighet for å få en jobb ombord i disse båtene. Hvorfor ble de arbeidsledige? Var det ikke sukker å få? Panikken var over byen, og det var mangel på både sukker og mel og alt mulig sånt nå, så vi trodde jo det at det skulle gå galt, hadde så nær sagt. Ja. Men det var det jo ikke. Det var jo bare den første tiden. Ja. Men i mellomtiden var de kommet ut, og hvilken båt var det på først? Det var på Kristianiafjord, som da tre år efterpå forliste ved Nyfundland. Ja, men det gikk ingen liv tapt den gangen? Det gikk ingen liv tapt, nei, ja. Det gjorde det ikke. Men de ga ikke opp og mønstret på da Stavangerfjord var ferdig? Ja da, da Stavangerfjord var ferdig, så gikk jeg over her. I mellomtiden arbeidet jeg i Oslo. Jaha. Men de ble så glad i Stavangerfjord at de ble her altså hele deres lange livsdag, faktisk. Ja, jeg ble så glad i sjømannslivet her ombord i båten at jeg har funnet meg til rette med det. Ja. Er det stor forskjell på kosthold ombord i dag og, la oss si, i emigranttiden da dere hadde atskillig større passasjerbelegg? Ja, det er stor forskjell, det er helt sikkert det. Jeg kan godt huske det at det ble ikke serveret egg til frokost i de første årene jeg seilte, unntagen hver søndag. De hadde ellers forskjellige kjøttretter, også spikkesild. Jeg kan huske det at vi
på turist klasse, eller rettere tredje klasse som det het den gangen, hadde brukt den 3 tønner med spikkesild til frokost. Jaha, ja. Og det var ikke lite. Nei. Ja, har de hatt noen av våre konger som passasjer når de har vært med båten? Ja, den nuværende konge som kronprins reiste hjem med oss efter sin store Amerikatur. Og kronprinsesse Märtha også, naturligvis. Ja. Vi skal lenger tilbake i tiden. Stavangerfjord skal etter kontrakten leveres i 1917. Det blir utsettelser og en seig kamp for å få skipet frigjort, da tonnasjebehovet i England øker i takt med krigens utvikling. Allikevel, da skipet ble sjøsatt i 1918, gikk det rett i opplag i New York. Endelig ut på høsten 1918, for 45 år siden, var Stavangerfjord på sin første tur østover. Det viste seg nå for et fremragende skip Amerikalinjen hadde fått. Det ble ikke champagne ved sjøsettingen, men nå bølget jubelen skipet i møte. Hele byen var på bena. Det ligger nær å knytte æren for den lykkelige historien om Stavangerfjord til Amerikalinjens ledelse, og to navn, direktør Gustav Henriksen og linjens ambassadør i England under krigen, Andreas Jonsen. Dette er en del av vår skipsfartshistorie. Den viser menn som så mulighetene og i en vanskelig tid satset for fullt. Historien har vist at de satset riktig. Spørsmålet om kontrahering av Stavangerfjord mens krigen raste var slett ikke opplagt. Konsul Bergersen sa det slik. Anser risikoen ved ikke å kontrahere mens krigen pågår som større enn ved å kontrahere nå. Amerikalinjen ekspanderte og befestet sin posisjon. Vi skriver 1920, og dette er selskapets imponerende flåte med flaggskipet Stavangerfjord i spissen. Skandinavias største og flotteste skip. Det er eventyrets skjær over emigrasjonen fra Norge. Fra 1830-årene og 100 år framover forlot 800 000 nordmenn hjemlandet. Stavangerfjord opplevde bare avslutningen av denne folkeflukten. Emigrasjonen avtok. Amerikalinjen måtte finne nye veier. 1925, cruise til Svalbard. En ikke ukjent nordmann, Roald Amundsen. Og en ungdommelig utgave av Riise Larsen. Jo, det var utvikling i disse årene, men Stavangerfjord holdt stillingen. Det største og mest moderne skip. Alle anstrengelser ble gjort for mest mulig trivsel for passasjerene. En pussig ting, allerede i 1923 ble den første kinoforestilling holdt ombord. Krigens år. Stavangerfjord led en forsmedelig skjebne som logiskip for herrefolket. Dette stolte skip under tysk flagg, det skapte dyp bekymring hos Amerikalinjens ledelse, for skipet ble ramponert etter alle kunstens regler. Det var med tårer i øynene at jeg så skipet igjen i 1944, sa direktør Henriksen. Dette blir aldri et skip som kan brukes i passasjertrafikken over Atlanterhavet igjen. Men heldigvis, jeg tok feil. Mens vi har fordypet oss i historien, kjemper Stavangerfjord seg videre mot stormen på overfarten til New York. Skipet har igjen fått føle Atlanteren fra den ublide siden, og det er ikke bare spøk når havet for alvor er i opprør. Men skuta har alltid kjempet seg igjennom. Hun har aldri egentlig vært i havsnød, selv om det selvfølgelig har vært kritiske situasjoner nå og da. Vi er ved reisens mål, New York. 410 000 passasjerer har skipet brakt fram og tilbake over havet. New York kan dette med å ta imot og si farvel til skip. Nok så treffende har denne siste reisen fått navnet The Sentimental Journey, etter den populære amerikanske slager fra siste verdenskrig. Vemod er et ord som stadig er blitt gjentatt i forbindelse med denne turen, og det er ikke tvil. Når den kjente siluetten forsvinner, vil den etterlate et savn hos mange. Et skip har en egen evne til å sette spor etter seg i menneskesinnet. Det er mange minner å ta vare på, personlige opplevelser,
og heltebedrifter som hele verden husker. Vi skriver 1953. Det raser storm, nesten orkan, i Atlanterhavet. Posisjonen er like utenfor Newfoundlandskysten, over 2000 nautiske mil fra Oslo. Rormannen Gunvald Samuelsen har ført skuta gjennom mang en storm. Men nå er det noe som ikke stemmer. Skuta lystrer ikke ror. Det store skipet er uten styring i en overveldende storm. En kritisk situasjon. Det blir slått fast at rorpinnen er brukket. Nærmeste havn 300 mil unna, til Norge over 2000. Nå er sjømannen stilt overfor et vanskelig valg. Skuta er tett, maskinene i orden. Det er en mulighet å styre med maskinene. Vi setter kursen til Norge og Oslo. Det blir ca. 70 grader. Ca. 70 grader, ja. Du kan gå full fart på begge maskinene forløpig. Full fart på begge forløpig. Ja, vel. Ja, vi får vi slakka på størrbordmaskinen. Halv på størrbord. Halv på størrbordmaskinen. Det ser ut som du holder noenlunde kursen med det. Vi får passe på med størrbordmaskinen og holde den på kursen. Passe på med størrbordmaskinen og holde den på kursen. Nei. Sakte på størrbord. Sakte styrbord. Nei, hun gir for mye babord over nå. Stopp styrbord, gi oss sakte atterover. Stopp styrbord, sakte atterover styrbord. Ja, der. Ja. Nå kommer det tilbake. Stopp styrbord og sakte forover igjen. Stopp styrbord, sakte forover styrbord. Kan vi øke på etter hvert som vi ser i holde kursen, så får vi holde på den måten bortover. Ja, vel. Atter en gang red Stavangerfjord av stormen, som etter hvert også avtok. I sikksakk krysset hun Atlanteren. 5000 manøvreringer i maskinen, det tilsvarer 5 års vanlig fart over Atlanterhavet. En kolossal belastning både på maskin og mannskap. Bare 2 døgn forsinket kom Stavangerfjord til Oslo. Var de spent, kaptein Bjørnstad, på hvordan det skulle gå da de begynte manøvreringen med 2 propeller? Ja, det var jo ikke godt å vite. Det var... Enda var det jo storm og svær sjø. Og det var langt igjen. Det var jo over 2000 mil hjem til Oslo. Hva var det som gjorde utslaget til at de bestemte dem til å reise hjem? Det var... den tro jeg hadde på skuta og... Og at været var, det var utsikt til at det skulle bedre seg. Og dessuten så var det jo hjem vi skulle ikke den andre veien. Så tilbake til The Sentimental Journey. Sentimental er vel forresten ikke det rette uttrykket om denne slags form for gymnastikk. Men også dette skulle Stavangerfjord altså få oppleve. Krysset oceaner, da vet du hva din glede kan bety. Og for sette kursen hjem til gamle landet, ved fjorden i din egen kjære by. Har du stått på dekkespeidene en morgen og sett i første hånd. Jo, visst er det kontraster i dette samfunnet. Sykehusopphold midt på Atlanteren.
alvorlige ansikter, men en blindtarm fjernes like godt til sjøs som til lands. Dette er et lettere tilfelle, men skjegget kan ikke få gro uhemmet. Og den kvinnelige forfengelighet fornekter seg ikke. Er det mat å få? Nei, ikke riktig ennå. Først må oversturten godkjenne menyen. Frikassé og chicken ménagère, filet au flander grenobloise, beefsteak, lyonnaise og så videre i rekken av imponerende retter. Vi kalte dette samfunnet en liten småby, og da er det jo en selvfølge at byen har sitt trykkeri. For hvert måltid trykkes en ny fin meny, med dato og det hele. Så kan vi vel gå til bords. Nå, ikke så utålmodig. Bak kulissene skjer det ting. En assortert landhandel, og sjefskokken som provianterer for måltidet. Ikke en indeksfamilies innkjøp akkurat. Dette flytende luksushotell er Norges nest største hotell. Det største er Bergensfjord. Jo, det er litt av en husholdning, og det faller nær å tenke for en oppvask det må bli av alt dette. På det trekullfyrte kjøkkenet trylles fram små kulinariske undre med så vanskelige navn at la oss heller bare nyte synet av dem. Det er ikke uten grunn at kjøkkenet på Stavangerfjord har vært viden berømt. Så kan startsignalet gå. Dette er noe for en feinsmekker. Vi skjønner ham som inntok et måltid på Stavangerfjord i 1927. Et måltid som gjorde et så kraftig inntrykk på ham at han syntes det var en passe pause mellom det og dette i 1963. Det var feststemning og jubel over ankomsten til Kristiansand.
Byen tok hjertelig imot, som så mange ganger før. Det var også litt ekstra denne gangen, den siste gangen. Et festlig opptog, emigranter fra den første tur. Pensjonerte emigranters utvidede kommunikasjonskomité av 1818 overrekker kaptein Odd Aspelund sertifikat til at virke som fører av en mulig fergeforbindelse på lokalstrekningen Kyrresundet-Torsteinsnes-Møvig. Men ombord var også passasjerer som virkelig hadde vært med på den første tur, eller som senere hadde emigrert med skipet. De ville hedre Nordatlanterns dronning når den nå abdiserer ved å delta på dens sentimental journey. Ja, vi skal også hilse på en av de mange passasjerene på denne reisen. Og vi stopper her Jack Carlson, som vi har lært å kjenne. Jack Carlson, hvordan hadde det seg at de kom med på denne Stavangerfjords siste reise? Jo, det var Sentimental Journey som det som slo fast i meg. Jeg har lest det ofte i avisene, og jeg hadde tenkt å ta min tur til Norge neste sommer, men det mer jeg tenkte på Stavangerfjord og den siste tur, så bestemte jeg meg for bare en cirka 3 uker siden. Og meldte dem på The Sentimental Journey? Ja, absolutt. Hvor kommer de fra i Norge? Jo, jeg kommer fra en liten by på Sørlandet, Lillesand. Og dit er det de skal nå? Jo. Hvor lenge er det siden de var i Lillesand sist? Vel, det er siste juli hadde jeg hjemme i Lillesand, var 41 år siden. Så de er en riktig norsk-amerikaner som nå vender hjem med Stavangerfjord på den siste reisen. Men vi har jo passert Kristiansand. Hvorfor skyndte de ikke på land da de passerte så å si hjemme? Jeg liksom hadde bestemt meg for å gå med begravelsesfølge helt til Oslo. Og følge med nå til København og tilbake til Oslo. Ja, visst. Som norsk-amerikaner, har de hørt en sang som heter Kan du glemme gamle Norge? Jo, den ble skrevet av en norsk-amerikaner, ukjent norsk-amerikaner. Den har jeg ofte hørt nevnt, men jeg har aldri hørt den sunget. De skulle vel ikke tilfeldigvis kunne synge den? Jo, jeg skal forsøke. Jeg har hørt den flere ganger selv. Får vi høre. Kan du glemme gamle Norge? Nei, jeg aldri glemme kan. Med de stolte klippeborge, du er mine fedres land. Ja. Det er litt av en sang, og denne synger dere i det norske Amerika? Jo, av og til. Aha. Og nå skal de hjem og få oppleve de stolte klippeborg og våre fedres land. Det har jeg lengt etter nå i 41 år, sier jul i Norge. Vi håper de får en riktig god jul. Ja, det håper jeg også. Det er jeg nesten sikker på. Jeg er ganske sikker på. Takk for det. Ja, tusen takk. På brua treffer vi skipets kaptein Odd Aspelund. Så de begynte som byssegutt og fortsatte som styrmann da Stavangerfjord mistet roret og står i dag som kaptein når den legger ut på siste tur. Hvordan vil de karakterisere Stavangerfjord som skute nå når de skal ta farvel med den? Det er en deilig skute. Ikke akkurat noen filmstjerne kanskje lenger, men trofast og god. Dette med at hun skal hogges opp, hva synes de om det? Det synes jeg er beste utvei. Manhattan i miniatyr. Skibet glir sakte inn mot Oslo. Ja, direktør Henriksen, hva har de å si til deres unnskyldning som kan la den grand old lady nå selges til utlandet til og med? Ja, de sier noe. Det er jo vedmodig, men alderen krever sin rett, og et passasjerskip som er blitt 45 år har man vanskelig for å kunne drive i dag forretningsmessig viktig. Hvordan ser dere i dag på passasjertrafikken? Det er vel ikke så lett med flyene over hodet på dere, bokstavlig talt?
Ja, til det kan jeg svære at gledeligvis så har også passasjertrafikken med skibene øket i siste året. Nu har det øket meget pent. Reistrafikken øker jo jevnt, og flyene tar sin meget store andel, og den øker stadig, men heldigvis så øker den også for passasjerskibene. Jeg har inntrykk av at mer og mer turister reisende kommer tilbake til å reise med skib. Ja. Reiser ofte en vei med skib og en vei med fly. Nå har dere jo deres nye Sagafjord under bygging. Hva er meningen at denne hovedsakelig skal brukes til? Sagafjord er bygget, om jeg skal si det så, 100% for å gå i kryssfart. Og der kan man kun drive med det ypperste materiell. Konkurransen er meget sterk, så det er derfor vi har gått til det skritt og bygge Sagafjord. Og hvilken skute skal da overta Stavangerfjords rolle i Atlanterhavsfarten? Efter Stavangerfjord så blir det nok til at Oslofjord, som den eldste av de to andre, trekkes mer tilbake fra kryssfart over til den transatlantiske fart. Sagafjord betyr videre utvikling. Men nå er det Stavangerfjord som æres. Sjelden har vel et skip fått en slik mottagelse på Oslohavn. Men utviklingen har nådd igjen skip med de mange kjælenavn og gått forbi det. Kravet til komfort tar ikke hensyn til den gamle eleganse og tradisjonen. Et skips seilas er til ende. Det neste er skraphaugen. Men den gamle dame har skapt historie, og en ærefull historie også.